Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Hjertelig velkommen til radioresepsjonen, og i dag har vi direktsending fra The Mouse and the Donkey, som vi har på torsdager. Og det er så hyggelig å se deg, Tore. Hva har du i glasset? I dag har jeg champagne og kalua. Oh shit, for en combo! Thanks, man! Og så har vi selvfølgelig... Å, nå kommer det! Og i dag så har Bjarte Paul Tjøstheim, han har fått en livstruende sykdom, som han er hjemme fra jobben i dag. Vi har vært så heldige å få musikksjef og pratefjes Mats Borkbugge på besøk. Hallo, Mats! Hva har du glass av, Mats? Du, jeg har noe så rart som varmt vann og ei te på også. Nei, så også kalt te! Ja, typisk leder, typisk leder. Selv har jeg et brett med Prosecco innabords, ok. Stemningen er satt, og vi er tilbake igjen her i studio. Men altså, det er viktig å ha dette. Det er en tradisjon at vi befinner oss ned på The Mouse and the Donkey. Mats Borkbugge, musikksjef her i P3. Velkommen skal du være. Tusen takk for det. Ja, veldig hyggelig å være her. Ja, det tviler jeg ikke på. Vi er jo, vi går jo way back. Definitivt. Ja, og du er altså tidligere bøttehattbruker fra Tønsberg, bare for å si kort om deg. Ja. Jobber på Plattekompaniet, kravler oppover i NRK-systemet, og nå styrer du også hva som skal spilles her på P3. Jep. Ja. Det har vært en lang vei. Har du det? Ja, det har det vært artig. Ja. Det har vært mange plateselskapfester og mye narkotika før du har kommet helt opp på toppen. Helt vanvittig. Mm. Ja, det har det. Du, som jeg sa, så er Bjarte hjemme med mykoplasmaen sin, og prøver å få kontroll på den. Derfor så fant vi deg bort i gangen her med Mats, og tenkte at det var koselig hvis du kunne være med i dag. Du skal være vikar for Bjarte. Mm. Ja, det er ikke så store sko å fylle, altså sånn rent fysisk, men det er vel akkurat like store sko, vil jeg tro. Ja, men, jeg tror det er samme size, faktisk. 42, tenker jeg, vel han bruker. Ja, da ligger jeg litt over, faktisk. Ja, 43-44, man, det ser jeg. 43. Mm. 43. Men det er jo i dag, kan jeg fortelle, Mats, at det er, vi har vitsespalten i dag. Mm. Det betyr at lytterne sender inn vitser, og så forteller vi det på lufta, og så skaper vi glede for de andre lytterne. Og det er jo virkelig ildåpen da, når man skal snakke eller være morsom på radio, det er å klare å fortelle en vits, slik at alle 140 000 lyttere ler samtidig. Mm. Det er ganske krevende, men det er i hvert fall et gøyalt forsøk for deg i dag. I tillegg til podcastlytterne som laster det senere i dag. Ja. Nei, men er det noe nytt på musikkfronten? Hva er det råeste akkurat nå? Det råeste akkurat nå er kanskje, det er noe som heter Childish Gambino. Det hørte så helt Childish Gambino. Ja. Ja. Kanskje han har fått navnet sitt fra Peter Childcock? Ja, det er også det. Ja. Kult at du kom med referansene. Det er veldig fint. Hva sier du en gang til? Gambush. Childish Gambino. Det er en rapper som tidligere har vært skuespiller, så vidt jeg har forstått. Oh, ja. Og som ja, rett og slett rapper veldig kult og er ute med et bra album. Yes. Det er liksom det siste heteste. Altså, det har du Childish fått i CD. Gambino. Det er mer som er bra, da, men jeg vet ikke hvor mye tid vi skal... Men burde man se opp for Childish Gambino, eller kommer han til å ligge og slure som en subkultur under de store artistene? Jeg som... 1,76 høy kommer til å se opp. Ja, ok, så han blir såpass svær. Men ja, det er vel sånn artist som kommer til å stå på scenen på Øya eller HV, tipper jeg. Hva sier du det? Childish Gambino, bare merk dere navnet. Gambino. Kom, skal vi spille her på Peter, eller? Kanskje det. Kanskje det. Ja, det er ikke så dumt det. Du bestemmer jo det, gjør du ikke det? Det gjør jeg. Ja. Ja, er det ingen som kan stoppe deg i å spille Childish Gambino her på Peter? Det måtte vært medietilsynet. Det er det som er neste instans. Det er vel det, altså. Yes. Vi setter ned foten for Childish Gambino. Ikke på Peter, det blir for drøyt. Er det mafia-link der som er uheldig? Ja, det er det. Som bruker en grov ord. Og snakker om incest, blant annet. Ja. Nei, det vet ikke jeg noe. Men det blir spennende å se om han blir megastor. I så fall, hvis han ikke blir det, så
på en måte, det er litt dumt for ditt yrke da, altså, ja, men, musikksjef i Petre. Ja, det ville jo vært en måte som fail, rett og slett. Ja, men jeg synes ikke det er så farlig, for de fleste glemmer de som ikke blir noe av, men hvis Charlie Gambino da står på den store scenen på Øya-festivalen, så hørte du i hvert fall først her i radioresepsjonen. Det kommer til, altså disse sendingene våre... Du hørte det først på Petre. Ja, ikke sant, husker du den? Det som er at våre sendinger kan du laste ned som podcast også, altså da blir det på en måte dokumenter som på en måte man kan gå tilbake til og referere til om noen år, og så sier jeg har ikke hørt noe mer om Charlie Gambino nå i 2015. Jeg klarer ikke å la være å le hva jeg hører ordet Charlie Gambino, for jeg synes det er både morsomt og interessant, samtidig kult og hipt. Det er ikke ljuge, Mats. Det er ikke, du er ikke skrønet nå. Det er noe som heter Charlie Gambino. Nei, det er det, altså. Ja, okay, det, er det, altså. Det er bare å google det. Ja. Ja. Vi skal også ha stavmikser i dag, og det er en som står også nær, som skal stå for den også. Det er en mellomleder-edition, og det henspeiler jo ikke noe på innholdet i det hele tatt, men for det er ikke noen mellomledere som har blitt blandet sammen her. Men det er altså mellomleder som har laget miksen, og det skal vi kanskje høre mer om senere. Det skal vi høre mer om senere. Det er bare å glede seg til mellomleder-edition av stavmikseren i dag. Har du en vits, så send den til 1987, kodoresepsjon eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Det er mange som har gjort det allerede, mange som har forberedt seg. Det er veldig hyggelig å se. Kan jeg ta en vits om en gang? Eller? Nei, jeg tror vi skal spare det, Tore. Men jeg kan i hvert fall tise med at det er, eller erte da, som det også heter på norsk, at det er en sammenligningsvits her mellom tornadoer og kvinner. Og så kan vi høre litt mer om det. Ja, det er spennende. Vi begynte med Kaisers Orchestra og Violetta, var det ikke det? Jo, det, nei, det var ikke, det var tusen dråper regn. Ja, fordi den ble borte i det datasystemet vårt, skjønner du. Synd. Men vi fortsetter med Jonas Alaska. Dette her er Oktober. Radioresepsjonen på P3. Jonas Alaska og låta Oktober, som på en måte er på vei til å miste sin effekt nå, siden altså, oktober har vi jo lagt bak oss, men neste år igjen, så har han så vil den ha være på en måte like aktuell da. Interessant observert. Ja, men det er sånn som julesanger, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Altså høytidssanger, så vil den der, kan han selge mer singler neste oktober. Det finnes bare en sang hvor jeg blir ordentlig forvirret, sånn månedes og sesongmessig, og det, jeg husker ikke hvilken sang det er, men det er hvor... hun sier, en kvinnelig vokalist, hun sier «Sometimes the snow comes down in June». Hvilken sang er det igjen? Du må jo vite det, Mats, som er musikk. «Sometimes the snow comes down in June». Er det melodien? «Sometimes the snow comes down in June». Men jeg husker ikke melodien, jeg husker bare at det blir sagt. Jo, «Sometimes the snow comes down in June». «Sometimes the sun goes around the moon». Nei, det er ikke riktig. Altså, rent astrofysisk, nei, så er ikke det... Nei, det er det. Altså, det handler om irregulariteter som kan oppstå, fordi elementene er til stede, men sannsynligheten er utrolig liten. Du er noen ganger, sier du sånn som burde siteres i forkant av sånne store krigsserier på TV, for eksempel. Ja. Ja, sitat, det er jo, men det, jeg vil jo kategorisere meg selv som en kvasifilosof. Ja, ja. Det er vi vel alle som er på radioen. Men du vil egentlig anbefale noen å skrive akkurat det du sa, sånn at det ikke bare blir liggende på podcast for fremtiden. Noen kommer nok til å gjøre det. Ja, og kanskje grave det ned i en liten flaske. Ja, det er ikke så dumt. Eller eventuelt risse det inn i en helle og legge det på Karl Johan, sånn som du har gjort med Ibsen sine sitater. Ja. I runeskrift? Ja, nei, det kan godt være vanlig skrift, så vanlige folk kan lese det. Jeg tror kanskje du har gjort det litt mindre gate, kanskje ikke Foktsgate, men kanskje Plønsgate, for det er litt kortere og ikke så... Plønsgate var også en gate i Oslo i en periode som hadde flest knivstikk av alle gater, og den er ikke så himmelig lang gata heller. Nei. Det var stor skrift da. Ja. Mye fulle folk. Ja, det er sant. Jonas Alaska skal jo spille på P3s julebord i morgen, der mange lyttere skal få lov til å være med også. Jeg er ikke helt sikker på om alle billettene er delt ut. Vi har i hvert fall delt ut de billettene vi har, men kanskje Popsalongen har noen flere billetter. Hva tror du om det, Mats? Jeg tror det blir delt ut litt flere billetter i løpet av dagen i dag, men jeg vet at det begynner å bli tynt i rekken i forhold til antall billetter. Ja. Du kommer, du? Selvfølgelig. Har du noe ansvar der? Skal du opptre med noe? Jeg skal heldigvis ikke opptre. Charlie skal begynne å anmeldelse live fra scenen. Nei, jeg skal pynte meg og kose meg. Ja, du pynter og koser deg. Ja. Du er jo sånn som fyr som pleier å ironisk ha slips rundt hodet på julebord, og noen ganger etter hvert så glir det over å være uironisk utover kvelden. Kommer du til å ha det på dette julebordet, hvor du liksom skal spille P3-medarbeider? Dette ble jo for en sånn katarsis-opplegg for meg. Ja, skjønner ikke fransen. Nei, altså... En renselse for bugget. Ok, skjønner. Det må eventuelt komme der og da, men det kan tenkes. Ja, for du er liksom den som alltid har vært pådriv for det å liksom gjøre narr av de etablerte normene i et julebord.
For så vidt. Helt klart en ironiker, så det har det alltid vært. Ja, vi skal snakke litt, vi skal gå litt videre, vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og det er jo, jeg kan godt begynne, jeg. Ja, det er helt så rett for meg. Fordi jeg har jo lovet en gang på høsten, eller altså sensommeren, at jeg snart skulle begynne å trene, det var forbindelse med at jeg hadde spist pølser til middag, og så sa jeg at jeg skal trene snart, altså bla bla bla, og i går så tok jeg meg en rask gange/joggetur. En rask gangetur? En rask gangetur. Jeg tror jeg klarte, altså jeg kunne ikke gått lenger, men det var litt kaldt på brystvortene, for det var blåste en del i går. Så jeg klarte vel en 5 kilometer. Ja. Det var en blanding av løping, jogging og rask gange. Men er det, altså, kan det sammenlignes med kappgjengeri, eller er det... Kappgjengere hørtes kriminellt ut. Men, ja, det er ikke kriminellt overhovedet. Ja, nei, det var ikke kappgang i det hele tatt. Det er noe annet, for det er sånn når rumpeballene hopper og spretter opp og ned. Så det var ikke det. Men jeg gikk veldig fort. Det høres ut som en sånn, altså det er noen som går veldig fort, og så og puster de åpenbart med nesa for å vise at de ikke er stressa. At det er sånn, dette er, jeg har det helt fint. Ja, ja. Jeg skal ikke rekke noen ting. Jeg prøver så langt det er så å gjøre å puste kun med nesa, og for det jeg vet at hvis man må åpne munnen, så betyr det at ok, det er litt dårlig oksygenopptak, så jeg må, ja. Er det sånn det er? Jeg tror det. Men hvor fort vil du si det gikk da? Eller altså, kunne jeg tatt deg igjen på en måte? Hvis du hadde gått? De små elektriske bilene små barn får, de tror jeg går i 6 km/t, som er liksom hakket fortere enn vanlig gang. Ja, jeg gikk fortere enn det, tror jeg. Så du kunne ikke brukt en elektrisk barnebil som følgebil, for eksempel? Eller som skulle filmet deg underveis? Det har vært veldig irriterende å måtte vente på følgebilen sin da. Ja, det er sant. Så bytte du joggesko og sånn. Men var du svett? Var det svett når du kom hjem igjen? Eller? Absolutt, ja. Absolutt. Ikke sånn klissvåt svett, det var ikke. Nei. Men jeg følte at det var en god motionstur, og til alle som sa sånn, har skrevet sånn meldinger og sånn, ja, Sagen, nærmest slutten på november, du lovte at du skulle begynne å trene før november var ute, så det rakk jeg akkurat da. Mm-hmm. Det er kjempeimponerende, spør du meg. Tusen takk. Ellers var det vel ikke så mye som skjedde i år. Hva spiste jeg? Jeg vet du hva, det... Det husker jeg ikke. Ja, det går an å si at det er hemmelig. Biff Stroganoff. Nei, gjør det, det er kjempegodt. Ja, det er kjempegodt. Vi går til Mats Borg Bugge, musikksjef her i P3, vikar for Bjarte i dag, tidligere bøttehattebruker fra Tønsberg, nå altså, har en ledende, viktig stilling her i P3. Og er familiefar. Og familiefar. Mm. Hva vil du nevne fra livet ditt i går? Samboer. Jo, ikke sant, medmenneske. Medmenneske, ikke minst. Ja. Er det noe du opplevde i går som er verdt å trekke fram og nevne på radioen? Altså, ja, det er altså, du aldri, men... Det er umulig å snakke om gårsdagen uten å nevne at jeg måtte være hjemme fra jobb, fordi jeg hadde jeg har en datter som ikke hadde diaré lenger, men som ikke fikk lov å være i barnehagen. Okay. Ah. Altså en slags restitusjonsperiode. Ja, det er en sånn karantenetid nærmest. Ja. Altså post-diaré. Ja, post-diaré-karantene. Det er en følelse litt sånn bortkastet tid, føler du akkurat det? Det er jo veldig hyggelig å være sammen med et friskt og blitt barn, det må jeg få lov å si. Ja. Men sånn jobbmessig, så ja, det føltes litt waste. Men hva leker du? Jeg trenger litt tips selv, merker jeg. Ja, vi gikk og handlet, for eksempel, på butikken, skulle ha matvarer. Og da valgte jeg bevisst at vi skulle ta en butikk som lå lenger unna for å på en måte trimme barnet. Hun gikk 5-6 meter selv og tok akkurat, og dette er seriøst, 1 time og 40 minutter å gå til butikken før vi kom tilbake. Angrer du på at du ikke valgte den som lå nærmere? Litt, men på den andre siden så tenkte jeg, hva kunne vi gjort ellers? Ja, det er nettopp det. Men jeg lurer på også på en annen ting litt på siden. Hva vi kjøpte? Ja, det lurer jeg ikke så ikke, mye på. Det er ikke så viktig. Nei, men du kjøpte dagligvarer. Det stemmer. Hva kjøpte du bare kjøpt? Hva er det mest spesielle, kanskje? Det mest spesielle... For eksempel en spennende utenlandsk sennep, for eksempel. Eller en serrano-skinke eller noe sånt. Dijon, det klokker på. Dijon, ja. Nei, jeg kjøpte ingefær. Ingefær er spesielt. Litt spesielt. Det er ikke veldig spesielt. Da datteren din hadde diaré, savner du den tiden litt, i og med at jeg føler at det er lettere å vaske bort diaré enn vanlig avfør? Ja, det er ikke helt riktig det, tror jeg. Det er motsatt av riktig. Ja, det vil jeg si, fordi diaré og mennesker generelt som bruker bleier, altså det kan være gamle mennesker. Eller, absolutt. Altså, det har en tendens til å vandre ut av enten bleie eller undik, da. Ja. Sitt gode bleier sin. Ja, men jeg trodde jeg var sikker på at bleier hadde kommet så langt at ikke den lot noe slippe ut lenger. Nei, og jeg hørte faktisk det var en sånn nyhetssak tidligere denne uka at nordmenn bruker 700 flere bleier i året nå enn for typisk sånn 10 år siden. Så det betyr jo at kvaliteten på bleiene er... Fordi ungene bruker bleier lenger, ja.
Men de, altså, de bruker de til de blir sånn 10-12 år liksom, før de går på fjerdeklasse på skolen. Aunesand-varianten. Skjønte ikke referansen. Har han, bruker han blei? Nei, jeg tror han, altså, han ble ammet da. Ja, for du blander blei og ammer. Jeg også tenker sånn der, man bruker blei like lenge som man ammeraktig. Burde man kanskje tenkt. Men han kan jo ikke bruke blei han som har så trange latexbukser. Det vil jo se ut som han har en ekstra rompeballe midt i. Veldig god historie, Mats. Det sikkert mange som identifiserer seg akkurat med deg. Det mange småbarnsfedre der ute. Så det sikkert gøy for de å høre. Historien var tipptopp. Ja, en knipses. Tusen takk for det. Tore, har du lyst til å nevne noe fra din gårsdag? Jeg spurte om du skulle være med og trene litt i land, men du unnet deg en velfortjent fridag, som du sa. Ja, jeg gjorde det. Siden jeg trente på tirsdag, så følte jeg at jeg kunne ta en pause, restituere og bygge opp musklene mine. Spiste mye egg. Spiste mye cottage cheese, egg og tunfisk. Koste meg, lå på sofaen og dyttet det i meg, mens jeg leste i den nye boka til Karl Ove Knausgård, som har kommet til det siste bindet i den uendelige lange seksologien. For det jo veldig mange bøker, og nå synes jeg det var litt artig, for det for det første har det tatt litt tid før jeg har fått boken. Og det haugenbok.no sin skyld. For det har vært noe rot i systemet der. Jeg skulle egentlig få den med en gang den kom ut. For jeg pleier jo å følge med på dette her. Du gjør det. Så jeg ligger litt bak, men likevel, så, for det sikkert mange som har fått med seg allerede, at det handler da om da den første boken hans kom ut. Oi! Så det er litt spesielt da. Men er det fortsatt sånn, tror, du er jo også sånn Knausgård-fan, Mats, vet jeg. Har du lest den siste ferdig? Nei, ikke lest den siste ferdig. Nei, men har du begynt på den? Jeg har ikke heller ikke begynt. Men håper dere ikke at det, på slutten så skal det være sånn, for det har jeg hatt en drøm, jeg har ikke lest noen av bøkene, men jeg, sånn, jeg håper at det skal være sånn, og nå sitter jeg her, og nå er jeg ferdig med boka mi, man glir inn i hans. Og skal like før jeg sender manuset til forlaget, Enter, ja. Punktum enter. Ja, punktum enter. Jeg håper at det sånn. Ja, du, enig. Men det er, vi vet jo at det ikke er sånn. Ja, for hva er det du slutter med igjen? Det slutter med at han gir seg ikke som forfatter. Si det, ikke si det! Ikke han gir seg som forfatter, men det er jo bare noe han må ha funnet på. Ja, men nå, sender manuset, nå sender jeg manuset til forlaget, og gir meg som forfatter! Forfatter! Punktum enter. Enter, ja. Altså, the end, føler jeg at det står. Ja, men det husker jeg. En fine. En gang så skrev jeg the end på slutten av en stil på skolen. Norsk stil? Nei, jeg regner med at det var en engelsk stil. Mm-hmm. Og da sa læreren, eller da jeg fikk den tilbake med rødpenn og sånn, så var det strøket over the end. Ikke lov å skrive the ikke end. Ikke skrive, nei. Men for det skjønner vi selv. Ja. Ekte det er ukeblad novelle. Ja. Fantastisk historier i radioresepsjonen. Har du vitser, send de til oss. 1987 koderesepsjon og lærer krøllalfa.nrk.no. Vi skal høre M83. Dette er, altså, hva slags kategori musikk er dette, Mats? Nei, nå er jo dette popmusikk. Det er jo, for de elsker det jo. Det er ikke goth eller noe? Nei, overhovedet ikke. Dette er pop. Fransk pop på sitt beste. Fransk? Yes. Ja, opprinnelig. Midnight City heter låten. Midnight City! Dette er Petre. Petre. Roman Holiday var det. Fuel the Fire her i radioresepsjonen på NRK P3 med vikar, tidligere betatt bruker og Tønsberg beboer, nå musikksjef i P3, Mats Bork Bugge. Jeg stiller et spørsmål, Mats. Det kan du. Hva er grunnen til at alle Tønsberg, tidligere Tønsberg eller ekstønsbergere som kommer til Oslo finner så innmari sammen i hovedstaden? Jeg vet ikke om det er helt riktig. Nei. Det er første innvendingen min. Okay. Og et forsøk på svar er at det er mange Tønsberg-folk som driver innenfor kulturnæringen. Ja, de er kulturarbeidere, og også uteliv og sånne ting. Men jeg har erfaring, altså folk som kommer fra samme sted og som flytter til Oslo, de holder kontakten, altså det er et slags kontaktnett der. Ja. Jeg tror ikke det er bare folk fra Tønsberg, altså. Nei, kanskje ikke. Jeg tror det er ekstra sterkest blant folk fra Lillestrøm-traktene, faktisk. Ja, som er litt sånn rart, fordi det er så kort vei til Oslo. Men nordlendinger også, herregud, de finner sammen. De har jo egne sånne altså ghettoer med nordlendinger som... Altså hvor det er mye kriminalitet og narkotika? Nei, bare at det er mye nordlendinger. Men det er litt av grunnen til at jeg kanskje reagerte så innmari på Tønsberg folk, er vel at jeg føler at det er ikke en egen identitet. Nei. Altså hvis du er nordlending, så tusen takk er for det. Nei, men nordlendinger er samlet rundt da en felles kultur. Dialekt. Sin egen kultur. Mm. Dialekt, blant annet, språk, og der hvor de kommer fra er langt unna. Mm. Mens Tønsberg er på en måte bare, det er stor Oslo for meg. Ja, jo, det er, men det er jo en sånn forlenget arm av Oslo, fordi Oslo folk alltid har reist i Tønsberg og sånn. Så, men det snakker litt annerledes. Altså det er noen ord sånn der, ikke hele måned kanskje. Vet du hvilket ord man avsløres på? Nei. Det er for de som... i hvert fall bor i Tønsberg nå, det er at man sier
kjæreste, og ikke kjæreste. Kjæreste. Helge Hammer og Berg, reisesjekken. Han sier kjæreste, ja. Og dere har blitt kjærester etter dette, har han sagt dere så? Nettopp. Yes, det aner jeg ikke. Det skal... Hvilke kjente Tønsberg-folk har vi bortsett fra deg, da, Mats Borkbygge? Vi har Helge Hamloberg, som du nevnte. Mm. Er det noen andre som er nevneverdige? Det er jo umulig å ikke nevne Jahn Teigen. Det er ikke sånn egen plass og greier. Aqua Lene nevnes ofte, men hun er ikke fra Tønsberg. Jeg tror du avslører også på Aqua. Der kan du høre at en fyr er fra Tønsberg, men du sier, skal si Aqua Lene, så sier du Aqua. Ja, litt sånn latino-delen av Tønsberg-folk som sier det. Men det er litt sånn, for det, i Oslo så sier vi nemlig Hydro-Lene. Tusen takk. H2O-Lene, så. Er det noen for en greie på navn? Jeg kan ikke for det. På navn på vann? Nei. Jo, hva med, Morten Ram? Han kommer også fra Tønsberg. Morten er fra Tønsberg. Ja. Eller og... Morten Ram, som vi sier her. Mm. Morten Ram er fra Tønsberg. Mm. Og Jallis, skøyteløperen, er fra Tønsberg. Yes. Så det er et godt skøytemiljø i Tønsberg. Ekstremt, faktisk. Ja, ja. Er det skøyter? Jeg har gått på skøyter i stedet. Ja, langdistanseskøyter eller hockeyskøyter? Jeg gikk langdistanse på hockeyskøyter. Ja, det er vanlig i begynnelsen. Og vant, faktisk. Nei, men han er tjukke Roffe, han som tok nakenbilder av Leon Nystrøm. Roffe er fra Tønsberg. Ja, så de har møttes der, da. Han, siste jeg så han, da satt han, det var, dette er veldig personlig, da satt jeg på rommet til min daværende kjæreste, og da var han, satt han i bil utenfor, bilen krenga helt av Cindy, Nissan Micra. Oi, Micra, kjørte en liten bil, ass. Ja. Bitte liten bil, og satt utenfor og bare så, rett og slett. Han kikket inn på... Ventet på nakne damer, han. Han skulle ta bilder av... Hva er det han skulle ta bilder av? Ja, antagelig henne. Ja, han skulle ta bilder av din ekskjæreste. Antagelig. Yes. Og legger det ut på internett, eller så selger det. Antagelig. Ja. Det blir bare spekulasjoner, du hører. Still flere spørsmål. Hvorfor, hvordan han har funnet ut av hvor han bodde? Antagelig. Ok. Vi skal snart høre hvordan det går med Tom Stang. Han står stadig vekk utenfor her i NRK. Mm. Det er veldig irriterende for meg. Han tror han skal hente meg, men det skal han aldri. Og så skal vi også... Det er like før vitsespalten brakeløs. Herregud, det er mye om godt i dag. Mye juicy shit i dag, så det er bare å glede seg til det. Vi skal høre Jack Johnson. Hvorfor spiller vi han her på P3? Nei, den altså, låta her er jo... Er ikke det sommeren for veldig mange? Det er ikke sommer nå. Nå er det midt på vinteren nå. Nei, men er det ikke deilig å kjenne varmen via en låt? Ja, kanskje, det er jo ikke det. Men det er ikke som å få en reise til syden av NRK. Nei, det er det ikke. Nei, det er ikke. Det er ikke. Altså, det er helt riktig. Men det er jo sånn der, jeg blir ikke gleder meg ikke til jula når jeg hører så går rundt om Enema Busk i mai, liksom. Tusen takk. Tusen takk, takk for meg. P3. Dette er radioresepsjonen. Radioresepsjonen er Steinar. Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Tom Stang, sjåfør, står utenfor. Hvor er du? Tom Stang, sjåfør, står... Jeg sitter på kontoret! Kom ned da, min venn! Jeg står her og putrer på tomgang utenfor den virkelige radioresepsjonen. Ja, men... Det er ikke særlig populært blant de kulturradikale NRK-medarbeiderne som tusler forbi på vei til jobb. Lovlig sent, vel å merke. Men, kan ikke du bare kjøre videre eller skru av motoren eller noe sånt da? Så fort du kommer ned, min venn! Men jeg kan ikke komme ned, jeg skal ha sending. Bjarte er ikke her i dag, det er et jævla kaos her. Kom igjen da! Nei. Jeg hørte på Radio Norge at det var en moderne kunstutstilling nede i sentrum. Den heter Avkuttede peniser fra de fire siste 10 år. Nei, takk. Kom ned en liten tur da. Jeg vet om et hemmelig gatekjøkken nede i sentrum som serverer rullekebab med menneskekjøtt. Ellers takk, Tom. Hva med å bare komme ned i bilen en liten tur? Du kan få lukte på gallesteinene mine. Jeg har de her i handskerommet. Nei, jeg svarer på det. Du burde respektere folk som har hatt gallestein, min venn. Ja. Det er det absolutt vondeste du kan oppleve i hele verden. Ja, ok, jeg har respekt for gallesteinene dine, Stang, men jeg har ikke tid til å lukte på dem nå. Kan du den 15. januar klokken 13 da? Nei... Jeg skøyer med deg, for du vet hva det 156. vondeste i verden er. Nei, det vet jeg ikke. Måtte avtale et treff med en du ikke liker godt inn i fremtiden. Det er jo ikke sånn at jeg ikke liker deg, Stang. Det er ikke... det var godt å høre. Vet du forresten hva det 20. vondeste i verden er? Nei. Danse paso doble naken foran et publikum bestående av alle som har deltatt i norsk reality gjennom tidene. Det høres faktisk smertefullt ut, ja. Vet du hva det 43. vondeste i verden er? Du, jeg må stikke, Tom. Men vet du det? Nei, det vet jeg ikke. Det er krokanis. Ja, sier du det?
Ja, det var vel litt overraskende. Ja, for det hadde jeg faktisk ikke trodd. Ja, men det er selvsagt ikke vondere enn ensomheten som ligger på en god fjerdeplass, smertemessig. Ja, nei. Nei, ja, nei. Du, jeg får nesten pigge, Tom, ta vare på deg selv da. Hvis ikke staten vil gjøre det, så har jeg vel ikke noe valg. Ok, hei. Hei, hei, hei. Ja, vi snakkes. Jeg teller timene, Steinar. Det gjør du vel. Ha det bra. Ha det, Steinar. Dette er radioresepsjonen på P3. Coming home. Marit Larsen, Coming Home. Jeg skulle ønske det var mer greit for programledere å synge på radioen, for jeg liker det. Jeg husker da jeg hørte på radio, lokalradioen i Oslo, spesielt Radio 1 i gamle dager på 80-tallet, så var det ofte at de sang liksom lange strekk på slutten av sangen. Yes. Og det, jeg synes det hørtes ganske døft ut selv, må jeg innrømme. Ja. Men jeg skjønner fascinasjonen at man liksom, jeg har hørt låtene så mange ganger at man jeg bare slenger meg på. Ja, så tror man automatisk at det blir morsomt for lytteren også. Ja, og så tenkte jeg, hvis jeg synger dette, så synes vel det er gøy. Ja, de synes kanskje det er koselig på et eller annet nivå, men jeg vet ikke om de synes det er gøy alt, det tror jeg ikke. Hva tror du, Mats? Nei, vil du være faktisk radbrekke låtene, liksom? Nei, jeg synes det faktisk det å se eller høre at folk lar seg rive med, så synes jeg nesten alt er gøy, faktisk. Ja. Fordi, okay. Fordi man oppnår en sånn type situasjon der man er ute av kontroll, og ting som er ute av kontroll er ofte veldig morsomt. Jeg er sant, helt ute av kontroll når jeg hører denne Marit Larsen låtet. Men er ikke du også enig i at for eksempel på slutten av Moon Landing med Sivert Høyem, så er det irriterende at han ikke sier et siste Moon Landing som en avslutning? Du har jo drevet med det. Og så er det han my own. Så ferdig. Han lander ikke på Moon Landing. Og da burde du alltid si Moon Landing. Ja, det er helt klart sånn sangen burde slutte. Ja, det er liksom knausgårdsk å slutte sånn Moon Landing. Fordi det er veldig, altså, slutter som forfatter. Ja. Da er Moon Landingen. Overslutter, rett og slett. Men hvis du hører, altså, du har jo litt grann Sivert Høyem, han er en stor artist som spilles på mange kanaler, men du har jo på en måte litt makt over han du også, siden du kan velge han eller velge han bort. Er det sånn noen ganger at du ringer til Sivert, kan du ikke, altså, neste gang, når du har en sånn slutt, så sleng på Moon Landing på slutten. Ellers så kan vi ikke, dessverre ikke spille låten dine på, Petre. Er det, har du litt sånn? Ikke med Sivert Høyem, egentlig. Nei. Han har jeg faktisk aldri ringt. Men det hender at jeg sier at noe bør være litt annerledes. Hvem da? Det er vel kanskje mindre acts som lytterne antagelig ikke har hørt om. Urort og sånn, urort. Ja, da er det mye sånn konstruktiv tilbakemelding. Du burde ikke synge på denne låta, for eksempel. Eller, ja, det burde være mindre, en instrumentallåt, ja. Men da lager du splid innan i bandet også, da, for da vet ikke vokalisten. Jo, men et eksempel, altså Moi. Ja, Moi, hun søte hun, lille. Hun anbefalte jeg å synge på norsk i stedet for engelsk. Det gjorde jeg også for så vidt i Machine Birds. Moi tok meg på ordet. Ja. Og begynte å synge. Har vi hørt Moi synge på engelsk eller norsk? Nå husker jeg ikke hva. Begge deler. Ja, okay. Altså, hun sang jo Hjerteknuse på norsk, og det funket jo veldig fint. Ja, stemmer det. Den Kaisers låta, ja. Ja. Så du stoppet henne i et internasjonalt hjemmeombrudd, rett og slett? Rett og slett. Ja, når det er sagt, er det Kaisers, så gjør du kjempebra i utlandet. Ja, men det er fordi ingen skjønner hva de sier. Heller, fordi det høres ut som alle språk i verden. Lands, ja. Ja, ikke sant? Revolver er internasjonalt. Ja, men de gjør det ikke stort i USA, liksom. Nei, men det gjør jo ingen. Nei. Altså, det gjorde jo ikke Oasis engang. Men hva med Rooksoppa? Nei, de er ikke spesielt store. Nei, hva med Marit Larsen? Hvorfor har ikke hun klart å gjøre det som lager seg amerikansk musikk? Det tror jeg handler om at de har hatt et voldsomt trøkk mot Europa hele tiden, Tyskland og Danmark. Og så har vel kanskje USA altså bøtta full med singer-songwriter. Bøtta hatten full med singer-songwriter kvinnelige. Må altså flytte ditt, vet du, for å være en del av det sykehuset der. Men Sondre Lerche, kan jeg bare spørre, hvor bra gjør han det i USA? Ja, han gjør det ganske bra. Han er jo en veldig beskjeden fyr, så han kjenner nok fler og kan nok samarbeide med enda flere enn han gir uttrykk for gjennom media. Ja. Og er liksom på sånn som bandet Skins er han liksom veldig kompis med. Ja, ja, ser du det? Ja, de er svære. Så de er kjempestore. Ja. Føler du meg litt som Harald Rønneberg når jeg stiller deg naive spørsmålene? De er svære, men ikke svære. Dom? Vi skal snakke, vi kan selvfølgelig snakke mer om musikk vi senere, men akkurat nå er det radioresepsjons vitsesmåte. Hei! Hei! Latter! Du kan få pizzaen med og uten sånn. Humor! Kjøp på leppe! Gult regn i Kina! Kina! Hei! Arr! It's driving me nuts! Hei! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hei! Arr! 10 fullmodende ananaser! Hyggelig lag! Hei!
Radioresepsjons vitsespalte. Vitser er populært, ass. Ja, det er veldig populært. Det er veldig populært, og vi har fått inn veldig mange vitser på SMS, veldig mange vitser på e-post, og jeg synes det er gøy å se at NRKs harddisker blir fylt opp av denne utrolig enkle og lettbeinte form for underholdning. Mm. Kanskje jeg skal begynne i dag? Det bestyrer jo du. Det bestyrer jeg, og den første vitsen vi skal gå løs på er en liten grovis. Ok. Jeg håper den ikke har blitt fortalt i altså, dagens grovis på frokostklubben. Ja, det må dere huske å skrive når dere sender inn en vits. Hvis Geir Skau allerede har fortalt denne vitsen på radio, så skal det merkes med GS. Så vi er klar over det, for det er mange som ikke hører på Radio Norge. Mm. Så det går, altså, men jeg vil bare gjerne vite det. Lars Derek Austerreie har skrevet denne vitsen i dag. Kjæresten min har akkurat tatovert en konkylie på innsiden av låret hennes. Konkylie. Låret sitt, ja, ok. Vet du hva konkylie er? Ja, er det sånn der du hører bruser på? Bruser når man... Sånn snegleskjell, vet du, som man legger inn til øret og så. Ja. Litt si samme som Mats og jeg sa. Kjæresten min har akkurat tatovert en konkylie på innsiden av låret hennes. Og det fantastiske med dette er at om man putter øret sitt inntil konkylien, så er jeg sikker på at du kan lukte havet. Ja, ja, spørsmålet ikke en vei du legger huet og så videre, men jeg skjønner hva det er. Du legger ikke bakhuet til, altså, nei. Jeg legger nesten aldri bakhuet til. Nei, kjempebra, tommel opp og så videre. Jeg kan godt ta en her, hvis ikke Mats har en for hånden. Nei, det er veldig mye grovis. Det ville vært rart å komme opp med en grovis. Hadde det vært rart? Jeg kan da ta en så lenge. Ja. Den er fra Joey. Altså kompisen til Chandler og Ross. Han var vel samboer med Chandler en periode, og så flyttet vel Chandler sammen med Monica, og da ble vel Joey boende alene, tror jeg. Ja, da synes jeg Friends begynte å gå litt opp løsning. Jeg er litt enig. Mm. En brystfager kvinne går på gaten da en mann plutselig kommer bort til henne og sier: «Unnskyld, frøken. Jeg kunne ikke unngå å legge merke til dine vakre bryster. Du får 500 kroner hvis jeg får bite i dem.» «Hva behager?» sier kvinnen fornærmet og haster videre fra den ubehagelige mannen. Ja, fytterakker, ja. Etter kort tid støter hun på mannen igjen, hvor han tilbyr henne 1000 kroner for å bite i brysten hennes. Igjen blir han brutalt avvist av kvinnen, og synes dette er meget ekkelt. Oh, for meg. Det er et slags overgrep, kan du si. Ja, det blir det. Tredje gangen for dagen treffer hun på mannen, som nå byr 5000 kroner for å få bite i brysten hennes, og da sier kvinnen: «La gå da, og kan ikke la en så stor sum gå til spille.» De går rett bak et smug. Det er ikke lenge igjen, altså. De går bak et smug, og kvinnen tar frem med melonene, som Joey skriver. Jeg liker det bildet der. Trekt. Mannen forsyner seg, kysser, slikker, knar og koser seg, men han biter ikke, å nei. Brått reiser han seg opp og sier: «Takk skal de ha, fru, ha en fin dag», før han snur seg og går. Hva smelter, hva sier kjeringen da? «Vent!» roper kvinnen etter han. «De bet ikke!» «Nei», svarer mannen, 5000 var i dyreste laget. Mm-hmm. Ja, altså, det er sånn kan du lure deg til å få slikke et par bryster uten å betale en krone for det. Det er det vitsen handler om. Det var sånn, du vet ikke. Nei, han vet ikke. Han kysset, slikket, knadde og koste seg. Ja, jeg synes det var høydepunktet i vitsen. Ja, akkurat den remsa der. Det hørte som en litterat utgave av den gamle vitsen. «Har du sett puppene mine?» «Nei, jeg skulle gjerne sett det.» Ja, om de hundene som var borte. Ja, de hundene, ja. Sant, det stemmer det. Det var to hunder som... Den hadde fått litt samme, tydeligere og kortere og akkurat. Var det ikke en hund som het puppene mine? Var det det? Nei, altså... Det var to hunder. Som... Hvorfor er det to hunder som heter det samme da, puppene mine? Altså... Ja, så den ene trenger jo bare å hete puppene mine. Ja, det trenger flere hunder. Har du sett puppene mine? Akkurat som da... En dame hadde, skal jeg prøve å ta den på husk her. En dame hadde en hund som het puppene mine. Hunden blir borte. Allerede der har vi kommet skjevt ut. Ja, men tror du det? Hunden blir borte, og så løper hun rundt i for eksempel nabolaget. Altså puppene mine er borte? Puppene mine, altså hunden puppene mine, er borte. Hun løper rundt i nabolaget, eller i storbyen der hun er. Leter etter, ja, så møter hun en fyr, så sier: «Du, har du sett puppene mine?» Og så smelter det fra han, og jeg tenker kjapt han, vet du. Nei, jeg vil gjerne se det. Ja. Men det er jo, ikke sånn da? Det finnes jo, altså det er jo toppen av naivitet, eller det, hun er jo kanskje det mest sammensatte menneske i verdenshistorien, som i utgangspunktet er så rar at hun kaller en hund puppene mine, som er et veldig rart ikke-navn, som hun kaller. Har sannsynligvis relativt flotte pupper også. Ja, så hun, på den måten er hun veldig smart, kreativ, avantgarde, mens hun ikke forstår at han ikke kan skjønne at det er hunden hun snakker om når hun spør: «Har du sett puppene mine?» Det er veldig god analyse. Tusen takk. Fikk du tatt den vitsen nå, Mats? Nei, den er ikke skrevet inn, men den beste vitsen jeg kan er egentlig bare, den er veldig kort. Ja. Lambda.
Nei, oi, så, du er sånn type. Du er sånn, ja. Ok. Ok, jeg begynner å skjønne hvem du er. Nå begynner jeg, ok. Det er en gluping her i studio. Ok. Skal jeg ta en sosialistvits, som jeg pleier å gjøre en gang i uka? Jeg har lyst til å ta en, men jeg har lyst til å ta en sånn... Hvorfor skal du ta en før jeg har tatt min? Det er en kort sosialistvits, altså. Det er fra Ronny. Hei, Ronny. Hvor si mange, hei til Ronny. Hei, Ronny. Hvor mange sosialister trengs for å bytte en lyspære? Det er noe for deg, Tore. Jeg vet ikke. Ja, det er noe for meg, dette her. Mm. Svaret er, nok til at de tør å stå samlet foran Stortinget og skrike at det er statens oppgave. Ja, ikke sant? For de gjør det på sin litt tungvinte måte, alle disse sosialistene. Ja. Ok, Mats, nå, har du ikke den der nå, som du kan ta? Har du bare Lambda? Er det det du vil sitte igjen med, minnet om deg selv? Er Lambda, den vitsen fortalte han på radio en gang? Skal vi se... har du hørt at... Jeg får ta musikkvits igjen. Ja, gjør det. Kjempe har du hørt at Chris Rea og Dire Straits har slått seg sammen? Nei, jeg har ikke hørt. Gjerlig. Deres nye navn er... Diarrhea. Nei, den er ikke halvgæren. Den er ikke halvgæren. Ikke halvgæren, det er ikke halvgæren i hele av den. Synd vedkommende ikke skrev hva han heter. Ja, det er veldig trist. Ja, det er ofte veldig dumt. Ja. Skriv gjerne altså, navn, alder og kjønn hvis det er tvil om det, altså hvis navnet ditt er rart. Liten bare oppklaring. Mm. Jeg åpnet jo helvetes forgård da vi snakket om Tønsberg-folk i stad, og sa at Jallis var fra Tønsberg. Ja. Jeg hadde den inkluderende stemmen på og legger meg flat. Han er fra Trondheim, men har bodd i Tønsberg veldig lenge. Ja, okay. Så var det noen disputt rundt Harald Heidesten, alt det på siden, Helge Hamel og Berg også? Ja, han er fra Stokke. Som, ja, okay. Men igjen, det inkluderende hjørnet. Ja. Ja. Stokke. Hvor langt unna er Stokke? Ja, det er ganske langt. Ja. Ok, greit. Vi skal høre Holmlia musikk her i P3. Radioresepsjonen er program du hører på selvfølgelig. Og dette her er Envy og One Song i Radioresepsjonen selvfølgelig. Dette er P3. Latter, du kan få pizza med og uten sopp. Humor, kjøp på det. Gult regn i Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Radioresepsjons vitsespalte. Ja, vitser kan noen ganger være litt sånn drøye, som man sier. At det er litt på kanten, eller kanskje til og med over kanten. Ja. Men allikevel, husk da at det er bare for moro. Mm. Ikke sant? Ja, det er ikke ment å støte noen. Det er ikke ment å støte noen. Det, vil i hvert fall ikke, det er ikke vår intensjon. Nei. Skal jeg ta en kjapp en? Ja, det kan du godt. Ja, for jeg ertet jo innledningsvis i programmet med at jeg hadde en vits som var sendt inn her fra Poppy Bjørn, som handlet om kvinner og tornadoer og hva slags likhetstrekk det er mellom de to fenomenene. Ja. Og den er på engelsk. Det er, så da må jeg liksom ta spørsmålet også helt til starten på engelsk. Mm. How are women and tornadoes alike? Jeg snakker også litt som Harald Renneberg når jeg snakker engelsk. Lurt. They both moan like hell when they come and take the house when they leave. Ja, det er for voksen folk da. Ja, det er voksen. Du skal ha en del erfaring for å le av den. Ja, du skal det altså. For det å miste hus og sånne ting, det er så sjelden man opplever. Ja. Mats, jeg vet at du kvirer deg litt for å lese vitser på radio, men jeg synes allikevel du skal gjøre et forsøk. Ja, du kunne ta noen fitte uttitter, kanskje? Det er ikke som du er litt sånn skeptisk, du tar bare siden. Jan Tore, jeg går ut fra at det er Jan Tore Sanner som har sendt inn en vits her. Hei, Sanner. Hei, Sanner. Han skriver «Dette løser seg», sa kjæringa og dreit i badekarret. Ja, den har jeg tenkt på mange ganger. Jeg har tenkt at det alltid løser seg når man dritter i badekarret. Ja. Det har skjedd meg også faktisk. Og så har det liksom, det er artig, det har litt dobbelt bunn. Det har jo også enkelte badekar. Ja, har det dobbelt bunn? Er det boblekar man snakker om? Eller, altså, det er flere utganger her. Jeg ringer Lina. Det er flere utganger. Kanskje bare ringer Jan Tore Sander og spørre hva han egentlig altså, tenkte på. Du mener det er dobbelt bunn i et badekar? Ja, det vil jeg tro. Ja, det din, er det ikke, ja nei, det vet ikke jeg. Nei, det er kanskje bare et boblekar. Ja, boblekar. Ja, boblebad, tror jeg det heter. Boblebad. Kanskje Tønsberg heter noe annet, men ok, jeg har lyst til å ta en av mine favoritter som har kommet inn i dag. Oh, herregud. Og det er fra Nell Oddvik, født i Pungrottas Aftenpost. Hallo til deg, Nell. Den er nok også på engelsk, men det gjør da ikke noe det. De fleste kan jo engelsk her i dette landet. Ja. Og den går som følger. A woman arrived at a party. While scanning the guests, she spotted an attractive man standing alone. She approached him, smiled, and said, "Hello, my name is Carmen." Yes. "Oh, that's a beautiful name," he replied. "Is it a family name?" "No, no, it isn't," she replied.
As a matter of fact, I gave it to myself. I represents the it represents the things that I enjoy the most, cars and men. Therefore, I chose Carmen. What's your name? She asked, and he answered, BJ Titsengolf. Ah! Du lo før. Ja, men jeg hadde lest den. He answered, BJ Titsengolf. Nei, ikke le før. BJ Titsengolf. Det altså, vi snakket jo, fordi vi fikk den jo på morgenkvisten her, så vi hadde lest den for mange timer siden, og du begynte å fabulere om at vi kanskje burde bare ha en hel sending, hvor folk sender inn hva de heter, basert på, på sin favorithobber, og du snakket om det morsomt, hva var det det var for noe, en Chessalong TV Pussy, for eksempel? Chessalong Pussy TV? Ja, det var det. Okay, sleep. Sleep, peeps. Sleep, peeps. Men det er jo veldig forenklet, da. Jo, det er veldig forenklet. Hva ville du hette hvis du skulle tatt dine interesser? Music bucket hat. Music Tønsberg hat. Ja, Tønsberg popmusik for eksempel. Ja, for eksempel. Er litt vanskelig. Men Mats, ta en vits du fra en ivrig lytter. Skal vi se her. Hørt om den høyre ekstreme som ville flytte til et land som ikke tok imot innvandrere? Ja, toppen av ironi, er ikke det? Den er litt tricky. Du presenterer det som på en måte, mer en fact i stedet for, altså, du presenterer det ikke som en vits. Det er ikke noe rorbupreg over måten du forteller vitser på. Nei, jeg får finne en annen og kjøre den på rorbu. Ta en engelsk til. Nei, men jeg får pokket ta en vits. Kom igjen, ta den du da! Ja, greit, den er fra Eivind. Hei, Eivind. Den unge legen Andreas hadde hatt sex med en av sine pasienter og følte seg fryktelig utilpass av situasjonen og de etiske betenkelighetene dette innebar. Han prøvde å glemme hele greia, men samvittigheten og skyldfølelsen gnaget i ham, og den indre stemmen vekselvis støttet og kritiserte ham. Du er hverken den første eller den siste legen som har gjort dette. Dessuten er du single, så bare glem hele episoden. Du har ingen... Hvem sa det? Det er den ene stemmen. Oh, ja. Den ene stemmen i hodet hans, som vekselvis støtter og kritiserer ham. De har den samme stemmen. Ja, mer eller mindre samme stemmen. Du har ingenting å skamme deg over, sier den første stemmen. Men så bringer en annen viskende stemme han tilbake til virkeligheten. Andreas, ikke glem at du er dyrlege. Ja, den er god. Ja, den er veldig fin. Ikke glem at du er dyrlege. Ja, med han driver holdt på med, liksom. Ja, og det har jeg ikke tenkt å gå nærmere inn på hva det er han har drivet med. Har du scrollet deg frem til en vits, Maps? Skal vi se, jeg hørte jo på vitsen Tore leste opp, så det er viktig å scrolle samtidig. Ja. Det er multitasking, ja, men jeg har prøvd. Heisan, gutter. Heisan. Heisan. En polakk oppdager at han ser dårlig, og bestiller time hos øyelege. Under timen får han beskjed om å lese bokstavene på en tavle, hvor tilfeldige bokstaver blir mindre og mindre. Polakken ser forbauset på tavla, før han ser på øyelegen og sier... Om jeg kan lese det? Jeg kjenner jo fyren. Det synes jeg var bra. Han sa det på polsk. Ja, det var på polsk. Jeg burde ikke fått noe. Jeg tenker kamerat å ta det på polsk. Kamerat av meg. Det var veldig bra valgt, Mats. Det var veldig bra. Tusen takk. Nå, du leste den også på en veldig bra måte. Det skal jo sies at du også har en slags voicing-ansvar her i P3, i tillegg til å være musikksjef. Der deler jo vi faktisk skjebnefellesskap. Vi skal snakke litt mer om det senere, for jeg synes det er litt interessant. Eget stikk. Ja, eget stikk, som det heter. Jeg tar en kort enn jeg fra Lå-le-lå-le-låa. Hei, lå-le-lå-le-lå-lå. Hei, lå-le-lå-le-lå. Det er på engelsk da. A priest, a pedophile, and a racist goes into a bar. He orders a drink. Flott den. Det går an å kombinere både være prest, pedofil og rasist samtidig. Sannsynligvis en katolsk prest. Jeg har en for hånden. Den er fra Andreas, som er født i en fiskepose. Det er en humor til hans aller nærmeste. Fiskepose er godt. Det er veldig godt. Den eldre damen var titt og ofte innom slakteren for å kjøpe en hel salamipølse. Se hvor dette bærer. Ja, det skjønner jeg veldig greit. Slakteren ble nysgjerrig på hvorfor aldri damen ville ha salamin i skiver. Mm. Til slutt løftet damen på skjørtet, viste frem høna si og sa, ser dette ut som en CD-spiller? Smalte fra kjæringen. Ja, smalte fra slakteren. Slakteren. Det var jo på en måte et frampek der allerede i innledningen. Det heter titt ofte. Altså titt, tenker man utelukkende på bryst. Ja, jeg tror ikke det var ment som et frampek. Kanskje ikke. Nei, det tror jeg ikke. Altså. For meg var det. Ja. Men du er veldig klok. Du er veldig klok. Du plukker opp sånne ting, Mats. Takk for det. Du er også musikksjef her i P3. Høre Young The Giant. Dette her er My Body i radioresepsjonen på P3. Det er mulig å sende inn flere vitser hvis du har lyst til det. Dere vet stort sett hvordan dere gjør det da. Ja, det er ganske klart. Ja, det er ganske greit. Dette er P3. Nå gjør det igjen.
Frank Ocean, Swim Good i RR på P3 med Tore Sagen selvfølgelig, Steina Sagen, Brødrene Sagen altså, og Tønsberg Væringen, jeg må si det ofte, der kan hende at folk ikke kjenner den stemmen din, Mats. Bork Bugge, som er musikksjef her i P3, og i dag også vikar for Bjørtemann. Jep, det stemmer. Ja, du, ja det er riktig. Du, vi snakket så vidt om at, at du er jo en slags, du har en sånn multifunksjon her i P3. Du er både musikksjef, og så er du også en slags voiceover på mange av P3-jinglene. Mm. Du sier sånn her, kan ikke du si, ta en eller annen radioresepsjon? Du hører på radioresepsjon på P3. Verdensherredømme. Okay. Nei, nei, sier jeg klarer ikke radio. Jeg har aldri sagt det før. Jo, du har sagt det. Radioresepsjon. Nei, jeg tror det er Mira Craig som sier det. Er du klar over hvor lenge jeg øver på? Nei, jeg skal ta den. Ja. Radioresepsjonen på P3. Ja, ja, ja. Vi har diskutert litt altså voice-teknikk med hverandre, siden vi begge er i samme yrke. Steinar også. Leser jo en del sånne voicer eller promostemmer på NRK 1. Teenage Boss i kveld på NRK 1. Ja, ikke sant? Og da husker jeg at jeg kritiserte deg, for jeg mente at du til tider snakket litt for tydelig. At du på en måte hadde en egen du hadde en egen stil når du leste voice, en annen når du på en måte leste vanlig. Men det stemmer. Ja, det gjør det. Ja, det gjør det. Viktig å ha egen stil også. Altså det jeg har sagt. Ja, det er jævlig bra at du har egen. Det er forskjellen på altså, de voice man leser som skal gå liksom, i en veldig kort periode. Ja. Da er det lettere å på en måte bruke tonefall og ja, ikke sant? Og bare la sin egen stemme svinge, ikke sant? Ja, ja. Jeg liker den der, jeg liker at du er, sånn, du er litt nesten sånn filmtrailer, thriller, filmtrailer type. Ja. Og du bruker mye luft, sånn her nytt på nytt. I kveld på NRK P3. Eller på NRK 1. Ja, stemmer. Da fikk jeg gåsehud. Gjorde du det? Hva vil du at jeg skal si? Jeg kan si det. Si en mann, en tanke. Ja, og så Mats Bakkebugge. En pedal. Ja. Full fart. Nå skal jeg begrense hva jeg klarer å huske, da. Men, En mann, en tanke. Musikksjef i NRK P3. Mats Bork-Bugge. Altså insinuerer at han bare klarer å holde en tanke i hodet samtidig, at han bare har en kongstanke med musikken. Ja, det tror jeg ikke han har. Nei, det tror ikke jeg tror det er mange ting som spiller inn når du velger musikk her, Peter. Absolutt. Jo, det stemmer nok det. Ja. Det er flere som har skrevet inn akkurat det her i dag. Men det er som sikkert mange tenker når de hører deg, at du er musikksjef og så videre, så har du lyst til å stille deg spørsmålet. Ja, så er du spesialist du da? Mm. Er du spesialist? Jeg er veldig interessert i musikk, så, og har vel kanskje da blitt en form for spesialist på feltet. Mm. Men det som er digg med musikk er at man blir aldri utlært. Så, det er det. Men føler du ikke noen ganger... Å gå og tenke på at man er fordi, spesialist. Dette må jeg bare si, dette er noe veldig ærlig, bondærlig her. Jeg merker at vi har jo sendinger 4 ganger i uka, 2 timers sendinger med masse musikk, og noen ganger så, når jeg hører for eksempel A-listelåtene, og for eksempel, et litt dårlig eksempel, men den Envy-låta til de to... Holmlia. Holmlia gutta. Mm. Eller den, hva heter låta? One song, ja. Så er det sånn, nå, jeg føler at jeg blir liksom rundpurt av den låta. At den blir liksom, jeg har hørt den så mange ganger, liksom. Mm. Og så får jeg sånn der metthetsfølelse til musikk, så jeg orker ikke å høre på musikk på fritiden. Hvordan har du det med det? Nei, jeg også blir jo lei av P3-låtene, selvfølgelig. Ja, men jeg tenker på all mulig musikk. Hvordan skal du, nytt band, skrangle rock fra Storbritannia, det må jeg høre på skiva, liksom. Mm. Du lurer på hvordan jeg avreagerer? Ja. Nei, jeg, sånn musikkmessig avreagerer jeg ved å høre gamle låter. Van Morrison, for eksempel? For eksempel Van Morrison. Den nederlandske artisten. Og så The Beatles, og så videre, eller er det så... Eller er det sånn, Bach, eller? Nei, jeg hører ikke så mye Beatles, men det handler om at jeg føler jeg har hørt det, så jeg gidder ikke å bruke så mye tid på det. Nei. Men jeg hører... Altså, Stones hører jeg fortsatt en del på, sånn når jeg kommer hjem fra jobb. Trygge låter som du kan fra før... Ja, eller noen sånne ting som jeg vet aldri skal bli spilt på P3. Hva er det, Jumping Jack Flash? Nei, for eksempel sånn Emily Harris låter. Hun liker jeg veldig godt. Ja. Hva med klassisk musikk? Er du spesialist på det? Nei, vet du hva? Klassisk musikk synes jeg er dritkjedelig. Hæ? Ja, men, nei, men altså, jeg bare... Jeg tenker... Det er sikkert kjempe mye fint, men jeg gidder ikke å bruke tid på det. Det er jo mye fint, da. Det er klart det er fint. Hva det er så utrolig alvorlig. Altså, ja, det er veldig alvorlig. Og folk som prater om det er så alvorlig, så... Det er veldig, altså, det er litt humor generelt i musikken, synes jeg. Bortsett fra kanskje den der skjebnesymfonien, det er litt morsom da. Hva er den? Er ikke den der... Parapapapapa, parapapapapa, parapapapapa.
Champagnegaloppen, det tror jeg du blander med nå. Pengegaloppen. Pengegaloppen. Ja, det litt morsomt, det litt humor i seg. Humlens flukt, ja, den går liksom fra sakte til fort. Humlens flukt, jeg synes ikke jeg noe morsom. Den synes jeg alvorlig. Den går for å være ganske morsom. Nei, det sant? Det en DM? Jeg synes det sånn, da blir jeg redd hjemme i skapet. Hvordan humlens flukt, er det noen som husker det? Nei, jeg husker ikke. Nei, for nå tenker du på humle. Jeg husker Dovregubbens hall. Ja, det husker jeg også. Den er også litt morsom. Ja, den er litt gøy. Ja. Morsom, ok, musikkdebatten går videre her i P3. Og det er selvfølgelig veldig vanskelig etter musikk. Vi skal liksom treffe mange, og det skal være... Ja. Godt konkludert. Tusen takk. Vi skal også, jeg må nevne det, at vi skal ha stavmikser i dagens sending. Og sweet. Hvem er det som skal lage den, Montro? Ja, det har vi på en måte sagt innledningsvis. Ja, det er en mellomleder-edition. Det betyr ikke at det er blandet sammen mellomledere, men en mellomleder har blandet sammen ja. Ingrediensene. Denne gangen er det Ville Batser. Og hun er veldig nervøs for å presentere stavmikseren litt senere, men det skal hun uansett gjøre, og hun er da sjefen vår, slash assistenten vår. Hun er 22 år, er hun ikke? Jeg har blitt så gammel nå. Jeg tror hun nærmer seg 22 år. Jeg trodde hun var 19, jeg. Ja. Ja, ser sånn ut hvertfall. Dette er Calvin Harris, Feel So Close. Dette er radioresepsjonen på P3. P3. Latter, du kan få pizza med og uten sopp. Humor, kjøttbordet Gult regn i Kina. Hei! Arr! It's driving me nuts. Hei! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hei! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Hei! Radioresepsjons vitsespalte. Og det blir vel ikke noe særlig hyggeligere enn godt lag og noen gode vitser. Det kunne vært godt med en liten pilsner i venstre hånd også. Ja. Men det er jo formiddag og det er torsdag. Ja, jeg drakk en pils i går kveld også, og den får vi da på en måte gjelde for i formiddag. Hvor drakk du en pils sist, Mats Borg, buggemusikksjef i P3? Det var vel i helgen, faktisk. I helgen. Var du pærefull, eller bare... Hva kan man si? Bedugga? Er ikke det et uttrykk som... Snøvla du liksom? Eller? Nei, det vil jeg ikke si, men jeg var ganske dårlig dagen etter. Ja, ok. Vi tar en vits. Kanskje du har lyst til å begynne, Mats? Hva sa Bendelormen når han kom inn i magen til kua? Da han kom inn i magen til kua. Altså, jeg bare leser vitsene. Ja, ok, sorry. Så vi må ta de tingene etterpå. Ja, det er greit. Yes! Jeg begynner på nytt. Hva sa Bendelormen når han kom inn i magen til kua? Hvilken mage da? Yes. Hei, slutt av. Men det er flere mange. Ja, men du må slappe av da, skjønner du at det har noe vitsen å gjøre vel. Gjøk. Det går bra. Hva sa Bendelormen når han kom inn i magen til kua? Yes, fire roms. Ja, det ser du. Fire roms. På slottet så har den en litt annen ordlyd. Yes, 100 roms, ja. For eksempel, eller yes. Hvis Bendelormen kommer på slottet, hva har det med... Yes, blues. Nei, men den har så mange rom, vet du. Så immer mange rom. Kom inn i kroppen til kua? Yes, blue screen. Nei, den takker jeg. En adelig ku. Ja, den takker jeg. Nei, de har solgt de kuene til, det stemmer det. Ja, riktig, ja, stemmer det. Bluescreen, jeg skjønner ikke. Nei, jeg skjønner ingenting av det, men... Du noen ganger er du litt sånn raffinert. Og så sier jeg, du er litt spesiell. Du er litt spesiell, ja, det er det. Satt sammen. Han er spesiell. Jeg skal ta en vits som handler om en blondine, men det er mange poenger. Nei, så gøy. Ja, det er mange poenger, så det er bare å leve underveis hvis du ønsker det. Såkalt poengi, sånn heter det flertall. Poengi. Ja, og den er sendt fra Konrad Korei. Han er 43 år og sendt oss en e-post. Han heter egentlig Rune. Ok. Hun var så blond at hun trodde Tupac Shakur var en jødisk heller i dag. Hun prøvde å sette M&M'ene i alfabetisk rekkefølge. Hun prøvde å drukne en fisk. Hun brukte 20 minutter på å stirre på appelsinjuskartongen fordi det sto konsentrert. Bare lev underverk. Hun tok med seg en lineal i senga for å se hvor lenge hun sov. Hun tok 2 timer på å se 60 minutes. Da hun hørte at 90% av alle ulykker skjer i hjemmet, så flyttet hun. Og ikke, sist men ikke minst, da hun ikke rakk 44-bussen, tok hun 22-bussen 2 ganger i stedet. Swing! Fy søren, det var masse morsomt. Og nok en sånn da-når-problematikk. Ja, det er vanskelig for folk. Men ja, man må bare konsentrere seg, for det er veldig, egentlig veldig enkelt. Det er bare den gang, og hver gang når. Ja. Og så er det enda om mengde, og enda om tid. Ja, for den har jeg problemet med. Det vet jeg, Tori. Og de og dem har jeg problemet med. Jeg skal ta en vits her som har kommet inn fra Ronny Mandahl. Hel Max. Han skriver. Heron. To menn sitter i en bar og depper og drikker whisky da den ene sier. Har du sett at de nye isbitene har hull? Det er ikke noe nytt. Jeg har vært gift med en i over 20 år, sier den andre. Jeg har vært gift med en i over 20 år, sier den andre. Iskall da med det da, med hull. Iskall! Det er forferdelig. Det er ikke rart han satt på barn, tenker jeg. Nei, det er ikke det. Det er ikke rart det hele tatt. Hva er det med han? Gift med en i 20 år. Iskall dame. Ja, iskall dame. Max Borkbugge. Ja. Vær så god. Hei på dere. Hallo. Hei, sånn.
Vet dere ditt? Hvem det fra? Det står ikke. Nei. Nei. Men jeg kan lese opp telefonnummeret. Nei. Greit. Hei på dere. Hei sånn. Vet dere de tre første ordene i en rumensk kakeoppskrift? Skal vi se? Nei, det skal jeg prøve å tenke meg til. Nei. Nei. Stjel fire egg. Oh, man. Nei, den kjempefordomsfull. Den veldig generaliserende. Men de stjeler jo veldig mye rumenerne. De ja, men, ja, jo, jo. Men, eller tigg til deg fire egg. Men det mange nordmenn si, som stjeler også. Ja, da, det, absolutt. Og, det, og stjeler fra hverandre. Ja, så, ja, det ikke noe er like ille å si. Jeg tar en Pekka og Toivon-vits her. Ja. Mm. Det Pekka og Toivonen som hadde vært på en fuktig tur på byen. Og på vei hjem så inviterte Pekka Toivonen på en nattdrink. Altså, såkalt nattspill da. Da de kom inn i leiligheten så gløtta Toivonen inn på soverommet og så at Pekkas fru hadde med seg en fremmed mann. Nei, sånn. Pekka, ropte Toivonen, din fru knuller en annen mann. Ja. Tyst på fan din, Pekka, jeg har bare två flaskor. Ja, det var problemet. Han som lå med kona skulle være på narspillet. Sånn det med pekkanen-vitsen. Ja, absolutt, sånn det med pekkanen-vitsen. La meg ta en vits da. Ja. En fyr kommer inn på en bar, og det første han la merke til var en skilt på bardisken. Det mye skrivefeil, men det får vi ta i ettertid. Det var en skilt på bardisken. Det var en skilt på bardisken, og et stort norgesglass fullt med tusenlapper rett ved siden av. På skiltet stod det: ta utfordringen og vinn potten, kun 1000 kroner. Fyren henvendte seg til bartenderen og spurte hva dette var for noe. Sorry, det koster en tusing bare å få vite det, sa bartenderen. Og selvsagt, det bindende påmelding. Naja. Ok, kan du fortelle meg hvor mye potten på i det minste, spurte fyren. Den på 55 000 kroner, sa bartenderen. Og ingen av de 55 forrige deltakerne greide seg gjennom første utfordring. Yes. Blendet av dumdristighet og gullfeber flekket fyren opp en tusing med en gang. Kult fortalt, synes jeg. Ja, det veldig kult fortalt. Ja vel, ja vel, sa bartenderen. Du får to utfordringer. Første utfordring pitbullen min i bakhåren. Han har tannverk, og du skal dra ut den betente tanna med bare hendene. Andre utfordring min 90 år gamle bestemor i andre etasje. Hun har ikke hatt sex siden krigen, men nå skal du rette på det. Kjekkass skrevet da. Ja, veldig kjekkass skrevet. Ja vel, sa fyren litt nervøst. Er det greit om jeg drikker meg litt imot først? Bartenderen skjenket han en dobbelt whisky, som ble til 2, som ble til 4, som ble til 8. Det baller på seg. Det baller på seg. Da hadde fyren fått nok og sjanglet seg ut i bakhåren for første utfordring. Etter noen minutter kunne det høres et voldsomt rabalder fra bakhåren, og deretter desperat hundeklynking, deretter stillhet. Opp til flere trodde at fyren måtte ha dødd der ute, men plutselig sto han i døra, opprevn og blodig og brølte. Ok, hvor gamla med tannverk? Ja, da. Hvor han har ligget med han, han har ligget med bikkja, det ikke tvil om det. Nei, det ikke noe tvil, jeg tenker bare skulle rydde opp litt ja. Jeg tar en kort den her, siden jeg har hatt en lang en nå. Ja, veldig lang. Det er fra, er det fra Joey dette også? Ja, Jøsson har vært kjempedyktig i dag. Sitter sikkert Chandler også, tror vi tenker på hva skal vi sende inn. De er jo så morsomme, det er jo ikke rart de sender inn vitser. Helt riktig. En liten uskyldig en, skriver Joey. Hvor mange meksikanere trengs for å skifte en lyspære? Pass. Juan. Nei! Søtt og helt ufarlig. Ja, absolutt. Ja. Mats, du skal få siste vits i dagens vitsespalte. Mm-hmm. Tusen takk for det. Vegetarblondinen så sin profil i årboka. Uh-huh. Under hennes bilde stod det: vegetar, redd dyra. Da hun leste dette, utbrøt hun: jeg er ikke redd dyra. Jeg synes bare synd på dem. Ja, det ikke noe farlig med men det. Nei, men her lite, lite sånn suffix, heter det? Ja, så, postfix. Ja, postfix er, ja, det jeg vet ikke, jeg leser ikke fremmedordbøker på sengkanten. Based on a true story. Ja, er det? Så det er ikke nødvendigvis en vits. Å, nei, han vits som mora vår ble. Det ble altså den til Steinar, den siste vitsen da. Ja, det ble ikke det. Det ble en historie da. Tusen takk. Tusen takk for alle vitsebidrag i dagens RR-sending. Det har vært en fontene av kvalitet i dag, synes jeg. Mm. Tusen hjertelig takk for alle poster og SMS. Fremmedordbok på senga, eller? Fontene, eller? Vi skal høre Veronica Maggio i Mats Borkbugge. Den her har vi hørt før. Åh, det er bra låt. Ja, ja. Jeg kommer etter den. Ja. Dette er Petre. Petre. Yeah! Rihanna, where have you been? I radioresepsjonen på NRK P3, og det er en stor glede og ære å presentere for første gang i vårt lettbeinte underholdningsmagasin, nemlig vår sjef og assistent Vilde Batzer. Velkommen! Tusen takk. Du, Vilde. Du Steinar. Ja, hvor gammel er du egentlig? 19 år. Nei, hvor gammel er du? Du er 29. 29, ja. Okay. Du ser veldig ung ut, da. Snart 30-årsdag, man tror. Ja, neste år.
Det deg vi i lønnsforhandlinger med. Mm. Det du som tar de største avgjørelsene i vårt program. Mm. Og så har vi også selvfølgelig Mats Borke Bugge her fortsatt, musikksjef i Peter. Det veldig mellomledertungt. Topptungt? Ja, mellom, ja, for det, du mellomleder du, Mats. Ja, jeg vet ikke om det mellomleder når man har personalansvar. Du har det. Jo da, det ja, okay, ja. Redaksjonssjef. Ja, ja. Det ikke jasta opp over det lille partiet. Det var veldig interessant, hvis jeg kan si det, når du kom inn, Batser. Det var at det tydeligvis en slags en konflikt mellom musikkredaksjonen og innholdsredaksjonen. Du er på en måte leder jo det som heter komikk og underholdning. Humor-underholdning. Ja, humor-underholdning. Altså, du er ansvarlig for Petre Målen, radioresepsjonen. Alle de store suksessene. Ja, nettopp. Og så viser det seg at Mats, du har endret musikken fra 1. mars, så endret du musikken på Petre, skulle være litt mer discoaktig. Mm. Og så kommer du inn her, kommer Vilde Batser, som er en blid dame. Jeg skal kanskje ikke snakke om konflikten. Du er, hva slags konflikt? Er det konflikt? Mm. Fordi Vilde mener jo selvfølgelig at det er innholdet som gjør at Petre har fått flere lyttere det siste, mens du, Mats, mener at det er musikken. Det stemmer. Ja. Hva sier du hver mandag, så får vi lyttertall. Og da, hva sier du da, Mats? Da sier jeg gratulerer alle sammen. Kjempefine lyttertall. Mm, ja. Og så ser jeg vel bare på deg. altså det er veldig gøy, fordi du kom inn her og var på 2 ukers ferie i Thailand, så sier du, vet du hva som Peter høres ut? Høres ut som et disco i Thailand. Ja, og så er det konflikter i bedriften. Det er veldig interessant. Jeg synes musikken er variert og fin, og jeg synes også innholdet på Peter er veldig bra. Ja, kan vi ikke bare bli venner? Det er jo symbiosen her. Ja, vi må bli venner. Ja. Ja, jeg må bare si, jeg tenker alltid tilbake på Thailand når jeg hører musikk på Petre. Så jeg litt enig. Ja, men du jo akkurat... Ja, det noe, det er klart at alle de humorflaggskipene Vilde kan skilte med, så det har selvfølgelig mye å si det. Ja, faen, det blir jævlig internt dette her. Ja, det blir veldig internt. Men det er ikke derfor du er her, Vilde Batser. Du er her fordi du har fått ansvar for dagens stavmikser her i RR. Og så tørte du ikke være her alene, så du ville ha Mats her samtidig. Ja. Ja. Kan du si noe om stavmikser? Dere klemmer hverandre og ja, tar hverandre på låret. Det er greit. Management love. Men, kan du si noe generelt om dagens mix som ikke avslører hva den inneholder? Du kan si at den er en blanding, den er litt kompleks, en inspirert av ledelse. Ledelsesmix? Ja. Æsj, jeg vet ikke. Det er litt sunn, litt aktuell. Ledelsesmix, altså hva er det de spiser fiber, mer fiber enn andre, for eksempel? Fibrik? Er den fibrik? Det får du se. Ja. Det har ikke noe, altså det er ikke sekreter fra mellomledelsen, for det orker ikke jeg, tror jeg. Det er det en kode? Altså, er det en kode, eller nei, altså, hva skal jeg si? Den er... alt er på en måte sunt. Ok, alt er sunt. Sunn mix med ledelsestema, så innmari spennende. Sunn og ikke lavkarbo. All right. Ja, så deilig, ja. Vi skal høre Empire of the Sun, en nydelig låt fra... Nydelig låt til nydelige mennesker. Ja, dette er Walking on a Dream i radioresepsjonen på P3. Nå, jeg gleder meg veldig til mixen, Batser. Tusen takk, Einar. Dette er... Radioresepsjons stavmikser. Det er riktig, radioresepsjons stavmikser er det tid for akkurat nå, og Tore og Mats og jeg skal gå ut. Vilde Batser blir igjen i studio, alene på radio for første gang i ditt liv. Ja, ja. Takk. Spennende. Ok. Koseprat med lytterne. Ikke ødelegg programmet, men se bort. Skal prøve. Ja, ok, hjertelig velkommen til radioresepsjons stavmikser, uke 48. Takk, Tom André. Ok, da har jeg fått beskjed om å si det. Stavmikseren i dag består av en aktuell ting, en internasjonal ting og en sunn ting. Den sunne tingen, det er selvsagt tran, fordi alle ledere er opptatt av å holde seg sunn. Den internasjonale ingrediensen er en liten ting fra Thailand. Det er en fiskesnacks som er 48% fisk, og resten er litt uklart. Ok. Siste ting er selvsagt en aktuell ting, det er smør. Tilsammen så blir det her en majoneslignende grøt som lukter litt sitron. Ok, da skal vi rope dem inn. Ok, da kan du komme inn, og ikke nok med det, men til slutt så kommer det frem, og Tore allerede, vent litt. Kom inn! Tore allerede har hatt trekant med Mats før de dro på hyttetur. Hæ, er det juging? Juging for deg? Yes!
Men jeg synes det var veldig vanskelig. Det er vanskelig å være på radio. Ble nervøs, ja. Ja, det greit det. Vi tar... Åh, dette her ser jo men veldig godt. Men det er... Yes, dette sunt? Det skal være ekkelt. Oi. Det ser ut som mayonnaise med... Det sunner jeg ekkelt. Med revne gulrøtter. Ja, eller rong. Ja, det kan være rongen også, ja. Men er den miksa? Det er ordentlig miksa. Det er ordentlig miksa. Mm. Mm, det er noe... Noe varmt. Varmt. Det smaker... Er du sikker på at det er matvarer? Inspirert fra Thailand. Er det med alt matvarer? Alt kjøpt i bussa? Ikke kjøpt i bussa. Ikke kjøpt i bussa? Eller, altså... Noe er plukket fra et kjøleskap ja. I Petre-lokalet. Er det noe som er mangelvare, andre med? Og noe er importert. Mm. Importert fra Thailand? Ja, altså det egentlig ulovlig, for det ikke lov til å ta med seg matvarer fra Thailand. Er det kødd? Så det fra Thailand, altså. Det Thai... Så det Thai... Nei, det en... Thai-gress, eller noe? Er det Thai... En ting fra Thailand. En ting, men det... Og to fra kjøleskapet til Petremorgen. Men det ikke sånn, som man ikke kan vite hva på norsk, som ikke har et norsk ord. Altså, det litt uklart. Det 48% av en ting, og så resten står det ikke noe om. Hæ? Jeg skjønner ingenting. 48, vet du det? Ja, det står på pakka. Hva? Altså, det et ferdig produkt, dette her. Et ferdig produkt, det ene. Hva de forskjellige produktene fra? Hva fra bussen? En fra Thailand. Ja, Thailand. Det den med litt uklare ting. Mm. 48% av en ting, ja. Og resten uklart. Og så det to ting. En sunn ting. Fra kjøleskap? Hvor? Fra kjøleskap til Petremorgen. Oh, ja, det kjøleskap. Som på kjøkkenet rett borti her. Mm. Og en ting som også kommer fra kjøleskapet, som sto var litt sånn temperert på kjøkkenbenken. Men opprinnelig fra kjøleskapet? Ja. Opprinnelig. Mm. Bør holdes i kjøleskap. Så alt fra området her og fra Thailand? Ja, riktig. Trenger ikke å snakke så høyt, det er derfor vi har mikrofoner og høytalere og forsterkere og sånne ting. Ja, det er akkurat. Det er helt nybegynner. Det var ikke godt, men det var, jeg tror det er, ja, det er noe fett, synes jeg. Jeg synes det fett, det. Jeg synes ikke det sunt. Nei, jeg synes jo det smaker noe det veldig mangelvare på. Hva da? Det, du har savnet det. Betri. Oi, oi, oi. Du tenker på smør. Jep. Ja, kanskje jeg gjorde det litt mer spennende ved å si det høyt. Jeg har tre, altså. Jeg har tre, altså. Jeg tror, skal vi se siste... Og reglene er jo da selvfølgelig at den som gjetter færrest ingredienser blir skutt med softgun MP5-en, sånn som det alltid har vært. Ja, tror du det smør, altså, Buggy? Ja, vel. Ja, men da, ok. Da, ja, okay, jeg kan, okay. Har du tre, Buggis? Ja, hvert øyeblikk. Ja, jeg har tre. Ok, hvilke tre ingredienser har du? Nå må du følge med. Ja, jeg skal følge med. Ja. Jeg har... det et eller annet sånn ingefær her. Da må du si ingefær. Det ikke et svar. Det ingefær? Ja, det 48% ingefær. Mm. Okay. Mm. Det Thailand-innslaget, og så det rett og slett smør og gulrot. Ja, det meg. Vi går mot klokka her. Jeg tror det mayonnaise. Jeg tror det appelsin. Yes. Og jeg tror det smør som kommer fra Thailand, siden vi ikke har det. Jeg, Steiner, tror det mayonnaise. Jeg tror det clementine. Oh. Og jeg tror det smør. Oh. Og da det riktige svaret Vilde Batser, mellomleder med personalansvar. Alle har rett på en ting. Dere har ganer, altså. Vi har ganer. Vi har ganer. Husk om du smaker med, først og fremst på tunga. Batser. Ja, smør, helt riktig. Yeah, yes! Det en aktuell ting. Så dere, ja, skal vi se. Mats, du sier gulrot og ingefær. Det feil. Nei, riktig, det feil. Steinar sier clementin og mayonnaise. Det også feil. Og du sier appelsin og mayonnaise, feil. Nå krever veldig sånn samstemt. Ja, vi brødre, samme gener. Ja, ikke sant? Samme smaksløk. Hva det er vi skal avgjøre det nå? Ja, det fiskesnacks. Fiskesnacks, 48% fisk, resten litt uklart. Mm-hmm. Det det som gir den litt røde touchen på den siste, det hele. Siste, batter. Batter. Det går for trekk. Skravler jævlig mye, kom til poenget. Tran. Tran, ja. Tran, ja. Denne her var vanskelig. Ja, dette var vanskelig. Hvem det som vinner her, da? Jeg hadde jo mayonnaise, hadde du og Tore. Ja, mayonnaise hadde jeg, og smør hadde jeg. Hvem hadde altså... Har alle smør? Ja. Ja, jeg hadde jo en sånn, altså ingefær, jeg sa vel aldri paste, men tenkte det. Paste ble ikke nevnt her, tror jeg. Dette her vanskelig. Nei, men når det 48%, så måtte det være et eller annet. Ja, og sånn sett, det litt sånn fiskesnæss. Men jeg synes jo at Mats var nærmest sånn... Ja, det greit. Men hvem da den dårligste? Hvem taperen? Det må du avgjøre. Spørs på clementin eller appelsin, hva sier du, Mats? Nei, jeg synes jo at... Nei, jeg vil at Tore skal tape. Hun har personalansvar for deg, Tore. Tore, pass deg. Tore, pass deg. Du lønnsforhandling. Ja. Vi skal skyte Tore. Vi skal skyte Tore. Det siste gang vi har en bitch i det studio. Ja. Black Keys, Lonely Boy i radioresepsjonen. Tore skal skytes. Yippie! Da blir du også glad, Mats. Yay! Takk skal du ha, Vilde. Takk skal du ha, Vilde. Dette radioresepsjonen på
Petre. The Black Keys var det med Lonely Boy. I RR på P3 med Steinar Sagen, Tore Sagen, Mats Borg Bugge og Vilde Batser. Og Tore, du tappte stavmikseren i dag. Ja, jeg ikke noe forbanna. Jeg synes det så moro. Altså, jeg ikke noe forbanna. Nei. Noen ganger jeg ekte forbanna. I dag jeg ikke en av de dagene. Fordi det andre folk i studio. Jeg en lugn type, jeg. Du en fin type, du, Tore. Mats Borg Bugge, jeg vil gjerne takke deg for at du var med og vikarere for Bjørte Dag. Du gjorde en kjempeinnsats, synes jeg. Tusen takk for det. Veldig hyggelig å være her. Ja, så bra. Vilde Batser også. Tusen takk for at du blandet sammen denne ekle mixen til oss, og takk for at du valgte Tore til å skyttes i dag. Hyggelig. Ja. Da det bare en ting som står igjen, Tore. Ja, jeg har jo veldig trange nye bukser som jeg ikke har gått inn ordentlig enda. Har du ikke gått inn enda? Nei, det tar jo flere måneder, vet du. Det automatisk inn. Skikkelig uvel. Skikkelig uvel. Og sånn går noen dagene i radioresepsjonen og P3. Etter oss kommer sexy direkte fra Bergen med Toto Tarjei. Hei Toto! Hei! Hey. Hei Tarjei også. Hei Tarjei! Ja, vi runder av med Aha, dette er Hunting High and Low. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.